Hei, god søndag. Så kjekt å se deg til gudstjeneste. Vi skal snart høre forkynnelse fra Salt i Bergen. Jeg vil så si en hjertelig, hjertelig velkommen til dere alle sammen. Salt, vi holder til på mange steder av landet, og kanskje du tilhører en saltforsamling. Tenk at vi kan holde sammen på denne måten her i denne tida. Men kanskje du ikke går i Salt, og jeg vil så si ekstra velkommen til deg. Hvis du har funnet veien her på Facebook eller på YouTube, vit at du er på en plass der det er mulig å finne tro. Det er vårt hjertes ønske, å lede mennesket til et nytt og bedre liv i etterfølgelse av Jesus. Så i denne gudstjenesten her, så kommer du til å merke at vi snakker om Jesus, og hva det betyr å følge etter han. Så, forkynnelse, hva er det for noe? Det er jo noe som skjer i et kirkerom, men når vi er samlet på denne måten her også, så har jeg lyst til å oppmuntre deg til å tenke og forvente og tro at Gud, som er alle stedsnærværende, kan skape noe der du er. Der du sitter i stuen, ved kjøkkenbordet, i bilen. I det vi hører forkynnelsen, la oss tenke det at nå skjer det noe i mitt liv. Nå skjer det noe på innsiden av meg som kan være med å skape liv i denne uken som ligger foran. Så bli med på gudstjeneste, og riktig god søndag. Hjertet for kirken handler om at vi vil alle det samme. Når vi stilte spørsmålet, hva skal vi invitere folk tilbake inn til på denne siden av sommeren, så var det viktig for oss å si at det er ikke tilbake til forum, det er ikke tilbake til smågruppe, det er ikke tilbake til tjeneste, det er tilbake til Jesus. 100 dager med Jesus, fordi at alt engasjement i vårt kristne liv springer ut ifra det at vi har en kjærlighet til Jesus. Og vi kan på mange måter forstå livet vårt som en trekant. Opp i livet vårt, der har vi Jesus. Og gjennom 2000 år med kirkehistorie, og så kan du se på at det i periodene av fornyelse, så har det nettopp vært fordi at folk har fått en kjærlighet til Jesus igjen. Og det som skjer i menighetsliv, når man får en fornyet begeistring for Jesus, det er at man gir, man deltar, man tjener i kirken, så kirken har det godt når Jesus er populær, og ut i hverdagen, i kantina på jobben og i nabolaget, så forteller man, og så er man lys og salt i verden. Og folk har ringt nå til oss i snart 10, 12, 13 år, liksom, hvordan ordner dere med frivillige, hva gjør dere der, hvordan gjør dere? Så sier de, men det er ikke det som er poenget. Vi er nødt til å ha en kjærlighet til Jesus. For hvis Jesus blir borte for oss, dere, så blir også engasjementet vårt for kirke og for det å dele om Jesus i hverdagen vår borte. Og denne logikken, den forstår vi. Dette er ikke en bedrift, dette er ikke en organisasjon, dette er et fellesskap som samles omkring Jesus og hvem han er. Og når vi blir kjent med han, og når vi blir begeistret for han, så tenner det hjertene våre. Og gjennom hele bibelfortellingen så kan vi bli kjent med Jesus som den som rekker ut hendene sine til de fattige, han som løfter opp de lave, han som kjemper for sosial rettferdighet, han som er alltid på de små sin side, som står imot religiøsitet og makt, og som ønsker å gi mennesker liv. Gud er på lik måte. Gud er en Gud som åpenbarer seg som vår helbreder, så vi kan be for de syke her i dag formiddag. Han er den som er veilederen vår, og han er også vår forsørger. Og dette er ganske interessant. Gud snakker om seg selv til oss som den som ønsker å forsørge oss. Og mye av det som preger livene våre, det er jo å få regnestykkene våre til å gå opp. Vi skal sove nok når vi er småbarnsforeldre. Vi skal sove nok når vi er tenåringsforeldre også.
hvilket også kan være en utfordring. Vi skal klare oss på jobben, så vi får den neste, liksom, trinn opp, eller får den meningsfulle arbeidsoppgaven. Vi skal passe på helsen vår, vi skal passe på fritida vår, vi skal ordne med disse husene våre. Og det er så mye av livet vårt, dere, som handler om at vi skal få regnestykkene til å gå opp. Som leder, ikke bare for denne menigheten, men også for et helt kirkesamfunn, så er det sånn at jeg har et ganske klart blikk på å stå i dette landet med nesten 350 menigheter rundt omkring. Og det er for oss i vårt frikirkesamfunn det samme som det er i folkekirken. I folkekirken sier man koronaepidemien har gjort at hver femte frivillige er blitt borte. Og idrettsforbundet sier det at vi strever med å ha nok fotballtrenere og håndballtrenere og orienteringsledere, fordi at folk har lagt seg til andre vaner. Her i kirken så trenger vi 335 frivillige på de ulike teamene gjennom en uke her i kirken, men vi har i dag 259. Og så vet vi at økonomien her i kirken, den går greit, men den er ikke helt på den pilen som vi hadde tenkt for dette året, og det gjør noe med oss. Det gjør at vi kan stirre på at vi mangler folk, vi mangler penger, vi mangler frivillige, vi mangler greier. Og da kan vi fort, når vi er ledere også, implodere inn i at vi begynner å stirre ned på det vi ikke har, i stedet for å løfte blikket vårt opp på han som har mer enn nok. Og profeten Jeremia, han sa til Israelsfolket på vegne av vår Herre selv, to ting har mitt folk gjort, som er kjipe. De har gått bort fra meg, kilden med det levende vann. Og de har hogget seg brønner, sprukne brønner, som ikke holder vann. Poenget via profeten Jeremia, det er dette, at når du holder blikket ditt opp, så ser du en Gud som er mer enn nok, og som en kilde som gir deg det du trenger. Men når du tar blikket ditt ned på Excel-arket, og på talene, og på grafene, og på mangelen, ja, så blir det ditt eget ansvar å løse utfordringen. Så det som jeg skal gjøre i dag formiddag, det er å løfte vårt perspektiv til å se at Gud er en Gud som møter oss akkurat der vi er, fordi at Gud er en Gud av mer enn nok. Og i dette bygget her, så er vi veldig forskjellige. Det blir illustrert av panelet som akkurat var her oppe. Fordi at vi er ulike mennesker i ulike livsfaser. Og gjennom koronatiden, altså, det har blitt født så masse babyer her i denne kirken. Og jeg treffer jo folk som tidligere hadde 20 timer i uken på hei hvor det går og halleluja, ikke sant? Og nå har de en eller annen sånn liten en som på en måte tar, og det er helt greit det altså, men livet endrer seg for oss. Det å gå fra å være en student til å bli en arbeider, gå fra en som arbeider til å bli en som har små barn, det å gå fra en jobb og plutselig miste sin jobb, livene våre, de får opp og nedturer, men Gud er bestandig mer enn nok i møte med oss. Jeg har lyst til å si til deg, du småbarnsforelder, du trenger sikkert mest av alt mer søvn. Gud har mer enn nok. Jeg har lyst til å si til deg som driver med business eller forretning eller sjef på en arbeidsplass og du trenger mer penger, Gud er mer enn nok. Jeg har lyst til å si til deg, du som er student og trenger mer konsentrasjon for studietiden din, legg deg i tide og stå opp om morgenen. Og så har jeg lyst til å si til alle gutter på 12 som ønsker å bli bedre og spille fotball, bare legg deg i selen og gå på treningen. Poenget er dette. Gud er en Gud som møter oss der hvor vi er i vårt behov, og hans navn over vårt behov er han er mer enn nok. Og akkurat på det punktet, hvis vi var i Alabama, så hadde folk sagt amen. Og det må vi bare vende oss til, at nå skal vi tilbake etter korona, og hvis jeg må ha noe amen her, jeg har sagt det før, opp igjennom årene, at jeg har stående jobbtilbud, både i Tanzania og i Atlanta, Georgia. Så jeg trenger amen fra denne forsamlingen. At uansett hvor du er, og hvilke behov du har, så er Gud mer enn nok for deg. Du vet, Jesus gjorde en case study på dette med disiplene sine en gang. Han hadde samlet en hel gjeng på et sånt camp meeting som de var på. Det var 5000 menn der, pluss kvinner og barn, så de var kanskje 20-25 000 mennesker. Og så sier han til Philip, sånn som jeg ofte sier til min Philip hjemme, kan du fikse mat til disse? Og så det man får da, det er liksom, ja, da må du vipse først. Og greien var den at Jesus kunne ikke vipse til Philip akkurat denne dagen, fordi at 200 denarer ville ikke være mer enn nok maten til at alle kunne bare få en liten bit. Så kommer Andreas da, min sønn heter Philip Andreas, oppkalt etter akkurat denne historien her. Så kommer Andreas gående, og så sier han at men jeg har en gutt her, han har 5 brød, og så har han 2 fisk.
Men hva er vel det til noe? Altså, de skriver inn litt humor i bibelfortellingen, og så humret de litt. 5, 2, 30 000 mennesker, latterlig. Og det Jesus gjør da, det at han sier at bare be de sette seg i grupper utover gresset her, sånn? Og så bare begynner dere å dele ut. For dette, her har jeg altså en småbarnsmor som sier at jeg klarer ikke mer, fordi at jeg må sove, fordi at det er så mye press på jobben. Og så har du han investoren som sier at ja, men det går ikke, for jeg får ikke investorer til dette fantastiske produktet som jeg har lagd. Og så har du hun som er overarbeidet på grunn av alle personalkonfliktene på jobben sin, fordi at vi sitter jo alltid med det der opplevelsen av at vi har jo ikke nok av det som trengs, ikke sant? Men så sier Jesus, nå tar du 5 brød og 2 fisk, og så begynner du å gå hen imot det behovet som du skal løse. Og så går de ut, og så begynner de å dele ut, og så bare vokser den maten, den nistepakken. Han gutten, ikke sant? Snakk om å liksom, altså øynene må jo ha trillet rundt. Han bare så at den matpakken med 5 brød med forpølsen Nugatti og 2 makrell i tomat ble til mat til over 30 000 mennesker den dagen. Og Jesus gjør dette for å lære oss å regne sånn som han regner, nemlig at det vi har pluss Jesus er lik mer enn nok. Og jeg tør å påstå at småbarnsforeldre som strever med søvn, en bevisst disponering av søvn, det vil kunne gi til en opplevelse av å være litt mer uthvilt. Og det er fordi at jeg har hatt 3 barn selv, jeg har satt dem til verden, eller hun hjalp til, men altså vi har gjort dette, jeg har vært der før. Jeg har lyst til å si, jeg er overbevist med at de forretningsfolkene, jeg har fulgt så mange gründere i livet mitt, det er forskjell på gründere. Det er noen som har en bevisst disponering, det gjør til at man får kontroll og man får greiene. Studenter som bevisst disponerer studietiden sin, de kommer som oftest gjennom på noe mer tid, og 12-åringer som bevisst gidder å gå på morgentreningen, de blir flinkere enn det største talentet i 1. klasse. Og vi er ikke en overtroisk kirke. Vi er en troende kirke. Og Paulus sier i 2. Timoteus brev kapittel 2 vers 7 til Timoteus, noe som er viktig for meg å snakke om, som er et teologisk paradigme for denne kirken. Han sier, tenk over det jeg sier, det rasjonelle argumentet, og Herren vil gi deg innsikt i alt, det åpenbaringsargumentet. For det er ikke slik at vi går rundt og liksom, oh, Gud og luft og gi alle pengene, og så kommer det masse penger og god jul og sånn, og alle blir skinny, rich and happy. Det snakker ikke vi om her. Men vi snakker på en ansvarlig måte om, tenk over det vi sier, ha en rasjonell idé i ditt hode, men få også et innsikt i det som Gud viser, fordi at det finnes en åndelig sannhet i det vi skal snakke om i dag. Og det er de to tingene jeg vil ha med. Så du som ikke tror så mye, hør på det rasjonelle jeg sier. Og du som tror litt, tror på begge deler. Og du som er overbevist på den andre siden her, at alt er bare halleluja, gi vekk alle pengene mine, så plutselig så får du en Mercedes-Benz. Du må høre på at det går an å være rasjonell også. For det er i klokskapen av ansvarlighet at Gud kan velsigne. 2. Korinterbrev kapittel 9, vers 6-7. Vi leser. Men det sier jeg. Den som sår sparsomt, skal høste sparsomt. Den som sår med velsignelse, skal høste med velsignelse. Enhver skal gi det han har bestemt for seg i sitt hjerte, ikke av ulyst eller tvang, fordi Gud elsker en glad giver. For Gud makter å gi dere all sin gave i rikt mål, så dere alltid og under alle forhold har nok av alt. Ja, overflod til all god gjerning. For det står skrevet, han strødde ut og ga til de fattige, hans rettferd skal alltid vare. Han som gir såkorn til den som skal så, og brød til de å spise, han skal også gi dere såkorn, og la dere bære rikelig, og la deres rettferdighet bære rik frukt. Dere skal ha rikelig av alt, så dere gjerne vil gi. Og så skal takken stige opp til Gud, når vi overbringer gaven, for denne tjenesten, denne gudstjenesten, er ikke bare en hjelp for de hellige i deres nød, den skaper også overflod av takk til Gud. Denne teksten snakker om Guds innstilling. Gud er mer enn nok, og han vil at du og jeg skal ha mer enn nok. Nettopp fordi Gud er mer enn nok, så gir han mer enn nok til oss, så at våre fysiske behov skal være dekket. Ja, men det mer enn nok, det er det elementet som Gud har bare i hele infrastrukturen av å ha en kirke over hele verden, lagt inn der
for at hans sak i verden skal fremmes, at de fattige skal løftes, at de som ikke klarer å passe på å stille opp for seg selv, får tak i sin egen mat, eller enda ikke har hørt evangeliet om Jesus Krist, for at de skal få det, så velsigner han oss med mer enn nok, så at det som er mer enn nok, det skal være med å drive hans sak i verden videre fremover. Så jeg lover deg, hvis du følger med de neste minuttene, og hvis du lytter nå, både til ordets forkynnelse og den hellige ånds tale til ditt eget hjerte, så vil du se, ja, Gud, han er trofast mot det du trenger. Men han åpner også opp en mulighet hvor du kan leve et enda større liv enn bare det du trenger. Du kan få lov til å leve et liv i mer enn nok, så at andre også kan bli velsignet. For Gud, han makter å gi dere alt i rikt mål, så at dere under alle forhold skal ha nok av alt, ja, overflod til all god gjerning. Jeg husker når vi kjøpte vårt hus, det huset vi bor i nå, det kjøpte vi noen få dager før finanskrisen begynte. Vi kjøpte det på en fredag, tror jeg, og litt ute i uken etterpå så krasjet Lehman Brothers. Og da var vi, har dere sett det bildet av Munch, det skrikbildet? Det hadde vi hjemme i huset vårt. Det var sånn hele tiden. Vi hadde over 30 kjøpere på huset vårt på litt lenger borte i gata, og de alle forsvant. Og Gina var på næringsrådsmiddagen her i Bergen og snakket med alle som hadde gjennomlevd krisen i 1988. Jeg satt på et hotellrom i Trondheim og skulle preke på en konferanse, og hun hadde snakket med de, og de sa du må selge med en gang, det spiller ingen rolle om du får bare 50 kroner for huset, nå går verden under. Og jeg satt i Trondheim og ringte til mine rike venner og spurte hva gjør jeg nå, og de sa det er ikke mye penger, bare gjør det. Og vi levde oss gjennom det. Så vi har vært ute ganske mange vinterdager og kjent på liksom skikkelig dårlig timing. Men fra 2008 og i årene etterpå, så skjedde en annen ting i vårt samfunn. Det var det at unge sa vi vil ikke få barn. Fryktskalaen for hvordan man forventer fremtid har bare økt på. Så siden finanskrisen i 2008 og frem til nå, nå også med økoangsten som kommer, så snakker vi om at vi er den første generasjonen i den vestlige verden som faktisk har et veldig negativt fremtidsbilde. Og frykten begynner å slå som en klo inn i hjertene på veldig mange mennesker i vår samtid. Og det kan treffe den som er kristen og troende også. Men derfor så trenger vi høre disse versene som sier at Gud, han er fortsatt en sånn Gud som kan. Og Gud kan gi oss, ikke bare nok til at vi skal sikre oss for oss selv, men han ønsker å gi oss mer enn nok, så at vi også kan få lov til å være med og velsigne andre. Jeg er overbevist og tror på at Gud, på tross rentehevninger, arbeidsløshet, nedgangstid og lidelse, så er Gud en Gud som forsørger de som tror på. Om det er i en favela i São Paulo, eller i en township i Sydafrika, eller i et finansdistrikt i Frankfurt, så er det slik at Gud er en universell, sann, evig, trofast Gud, og versene vi leser i dette auditoriumet denne formiddagen er like sanne for andre under andre vilkår, fordi at Gud er trofast. Men han legger inn i den kristne kirkes livsanskuelse at han passer på tak over hodet, mat på bordet, trygghet og transport, men så legger han også inn mer enn nok. Og det er her vi trenger å ha et våkent blikk, for vi lever i en kultur hvor det alltid går an å pusse opp huset en ekstra gang. Det går alltid an å så, legge på noen ekstra land på flyreisen. Det går alltid an å så hive på litt lengre utbygg neste gang vi bygger på huset, og litt grann raskere bil neste gang. Vi alle lever der. Vanlige folk, finansfolk, fattige folk, geistlige og ateister. Vi alle sammen lever i et maskineri av en verden i en velferdsstat hvor nettopp disse tingene når oss. Derfor er det så viktig at vi lytter til den kloke mann. Den kloke mann Fugelli, Per Fugelli, sosialmedisineren, som brukte disse ordene nokpunktet når han skulle forsøke å oppdra oss på sisten av sitt liv. Han gikk bort for noen år tilbake. Han sa, hvis du blir bevisst nokpunkt i ditt eget liv, da får du også fred i ditt liv. Og derfor så trenger vi alle sammen, når vi bor i en velferdsstat, vi trenger å bestemme oss for hvor er nokpunktet. Hvor hen er det jeg trekker streken for hva av velsignelsene som skal tilfalle meg, og hvor er det jeg åpner opp for at velsignelsen som tilfaller meg også skal få lov til å tilfalle andre mennesker rundt oss.
Gud kan, men Gud gir også. Han gir såkorn til den som skal så, og brød til den som skal spise. Han skal også gi dere såkorn, og la det bære rikelig, og la deres rettferdighet bære rik frukt. Dere skal ha rikelig av alt som dere gjerne vil gi. Og dette er et viktig begrep. I den kristne livsanskuelsen har vi den åpne hånds økonomi. Det betyr at i den åpne hånds økonomi så har Gud gitt oss for at vi skal få lov til å være en kanal for velsignelse til andre, ikke et stoppested av velsignelse. Derfor så er det Gud gir til oss, det er for at vi skal kunne gi videre til andre mennesker. Vi gir for å få, for å gi, for å gi, for å få, for å gi, for å få, for å gi. Og jeg treffer kristne i alle mulige slags generasjoner, og det slår meg hvor utrolig rause kristne mennesker er med det de har. Og det er derfor det blir så utrolig usmakelig av en regjering å gå til valg på at det er vanlige folk sin tur. Når det er vanlige folk som gir mest, som dermed da skal ikke få anerkjennelse for det de er med og gir. Pinsebevegelsen i Norge, som er det bevegelsen som vi tilhører, samler inn gjennom en sentral organisering 242 millioner kroner i året. Av 13 000 givere. Det er 18 000 kroner i snitt per. Og det er veldig mange av de som gir 500, og det er veldig mange av de som gir 50 000. Og det har vært null problem for oss de neste årene å øke det med 100 millioner kroner. Bare 7 000 givere til på det snittbeløpet, så er vi på 126 millioner til. Det er sykt store summer som ikke blir fordelt ifra en etat, men som kommer ut ifra hjerter som brenner. Og det her trenger vi å forstå ideologisk og filosofisk, om at det den kristne kirke gjør i et land som vårt, det er å strekke oss et ekstra hakk ut til de menneskene som trenger det. Og det er fra de som vi støtter gjennom evangeliesenteret, det er de denne regjeringen vi nå har fått ønsker å ramme. Og dette ser de ikke, så vi skal fortelle de det veldig tydelig. Men kom ikke her og ramme et livssynsfellesskap som har en frivillig gave som vi opplever at Gud har gitt oss. Og så tar vi det, for vi evner å sette et nokpunkt for vårt eget liv. Og så gir vi det ekstra til de andre for at de også skal ha det. Det er folk i kulturskolen her oppe som får gå på kulturskole, selv om familien de ikke har råd, fordi denne kirken har mer enn nok til å hjelpe til med en kulturskole. Der er folk som får rusomsorg i denne byen her, fordi at det finnes en kirke som sier at vi har fått nok, vi trenger ikke den dyre vesken, vi trenger den vesken, så at det som er mellomlegget, det kan noen få omsorg og hjelp for rusproblemet sitt for. Gud gir oss nok, så at vi kan få lov til å være med og velsigne andre. Og dette er en sammenheng med det vi kaller for årsaken og virkningen, loven om å så og høste. Og Gud har nedfelt i skapelsen dette. Så lenge jorden står, skal såkorn og høst, kulde og varme, sommer og vinter, dag og natt, aldri ta slutt. Altså det er en sammenheng med om du sår vennlighet, så høster du vennlighet. Om du gir, så opplever du en raushet tilbake igjen. Loven om å så og høste er kjent for enhver bonde, men den bør også være kjent for enhver troende. Gud har sagt at jeg gir deg såkorn så du kan så, og så skal du få lov til å høste av det. Og derfor er spørsmålet til deg, kjære småbarnsforeldre, og så er spørsmålet til deg, kjære investor, og så er spørsmålet til deg, kjære talentfulle musiker, du som har overskudd til å arbeide. Du som har oppmerksomhet og godhet i hjertet ditt overfor andre mennesker. Du som har et talent. Du som har økonomi. Du som kan et håndverk. Du som står der med det som fem brød og to fisker. Tør du å gå de skrittene sammen med Jesus og begynne å gi det vekk til de som ikke har nok? Fordi du har mer enn nok. Og så må vi, fordi vi er voksne og ansvarlige mennesker, tørre også å stille spørsmålet til den som hjelper. Hjelper du deg selv, eller hjelper du den du hjelper? Ser du bekreftelsen av godheten du viser som rammer deg, eller ser du den andre som den viktige? Ser du berømmelsen av ditt eget talent, eller ser du muligheten du har fått til å glede andre? Ser du din egen gevinst av ditt arbeid, eller ser du at andre kan bli lykkelig fordi du gjør ditt arbeid? Mer enn nok handler om at vi ikke er oss selv.
Gud gir. Fordi det er mer enn nok som han har tenkt at de fattige, de som enda ikke har hørt evangeliet, de som enda ikke har fått tryggheten i et fellesskap, de som blir mobbet i skolen og trenger en ekstra ungdomsleder som gir dem en ekstra oppmerksomhet gjennom uken. Det er der Guds rike bryter fram. Og det er en ideologisk sannhet at når det kommer nedenifra, ifra engasjementet til vanlige mennesker, ja, så bryter det fram i verden et lys i et mørke. Og da er det ikke en stat som omfordeler, men det er et livssyn som er brennende på grasrota som gjør dette mulig. Denne lille gutten, han er så overrasket over, ja, men kan det som jeg hadde med meg i nistepakken min bety så mye for så mange? Og jeg har lyst til å si til deg, du som er en del av denne kirken og følger med på denne skjermen, Gud, han kan ta tak i det du har og gjøre det til mer enn nok. Og så skal takken stige opp til Gud når vi overbringer gaven. For denne tjenesten, denne Guds tjenesten, er ikke bare en hjelp for de hellige deres nød, men det skaper en overflod av takk til Gud. Jeg husker så godt når Horn sto her og skulle åpne dette bygget. Og de syntes jo det var ingen som sa sånn takk til oss for at vi har fått det til og sånn. Og etter de hadde kjørt oss i noen artikler i Bergens Tidende, så skrev kulturredaktøren at nå må ikke vi glemme å takke den der menigheten som har ordnet dette her. For du vet, vi er en kirke som helt reelt har bestemt oss for å ikke gå gjennom vår vakt som kristen kirke i Norge bare med gode intensjoner og floskler. Vi ønsker at det helt sånn reelt skal merkes på bakken at vi omfordeler fordi vi selv har fått nok, så skal de andre få det som er mer enn nok. Og det merker de 300 kirkene som vi har startet i India, de merker det, de er der fordi vi har holdt på med dette. Det merker de i de andre stedene rundt omkring i Norge, hvor vi har fått lov til å være med og starte kirker de siste årene. Og de tusenvis av menneskene som har vært innom her gjennom alle disse årene. Det bygget som kommer til å fylles opp av ungdommer her i kveld, de merker det. Hvorfor det? Jo, fordi at vi har bestemt oss for, vi er ikke en floskelkirke, vi er ikke en sånn hyperåndelig sånn det der kirke, vi er en sånn det der, det koster penger, vi betaler regningen, vi går videre, fordi at dette er det Gud har talt til oss om. Og Margaret Thatcher, hun sa det, The Iron Lady. Hun sa det på denne måten. Ingen hadde husket den barmhjertige samaritan om han bare hadde hatt gode intensjoner. Han hadde penger også. Derfor er vi overbevist om at det er så mange problemer, og det er så masse infrastruktur som vi trenger for å ta denne kirken her i fortsettelsen videre. Satt hjemme i går formiddag og litt sur på verden og hele resten av universet for dette. Jeg måtte igjen sitte en lørdag formiddag og forberede meg. Bryte reglene mine om at det gjør jeg i uken, men jeg er nå der i mitt liv nå. Bare opplever nesten som en sånn download for 2022 i går. Opplever Herre bare taler til meg om 2022, og det skal jeg måtte diskutere med medarbeiderne mine om vi skal gå det sporet, men jeg bare kjenner, vet du hva, der er så mye trøkk, der er så mye positivitet, der er så mye visjoner, der er så mye drømmer, der er så mye vi skal gjøre i den tiden som kommer fremover, og det skal merkes i Bergen, det skal merkes i Norge, det skal merkes at det er en levende Guds menighet som står sammen og har et hjerte for det samme, og det er det som er anslaget mitt her for oss i dag. Å ha et hjerte for kirken er å kjenne Gud som en Gud som er mer enn nok. Og fordi at han passer på oss at vi har nok, ja, men så har vi lagt inn den lille mer enn der. Den skal jammen meg ikke bli til en lavere bil og et høyere hus. Den skal søren meg bli til velsignelse for hans rike her i verden. Den mer enn der, den skal jeg bare kaste meg på Gud med. Og så bare står han der med 5 brød og 2 fisker. Og øynene triller rundt og tenker, wow, tenk at vi får være med på dette. Herre, jeg ber for oss som menighet om at du lærer oss dette. Herre, takk at vi får lov til å bo i Norge. Takk at vi får lov til å være såpass sindige og lavmælt og forsiktige som vi er nødt til å være i denne delen av verden, Herre. Takk at vi får lov til å være kirke her. Men lær oss å kjenne deg som Guden som er mer enn nok. Lær oss i hverdagslivet vårt og i troslivet vårt å koble med at du er en sånn Gud som bare, du gjør det umulige, du. Gjennom matpakker. Du gjør det umulige gjennom vanlige lønninger, hvor vi tar litt av det og så gir det til ditt rike. Du gjør mirakler i vår tid, Herre. Vi ber deg om å velsigne hver enkelt i Jesu Kristi navn.